Grenland Folkehøgskole er foreløpig den eneste i landet som tilbyr studier i sjakk. Og det har samlet unge fra hele landet. Hver skoledag i et helt år kan de drive med det de liker aller best, nemlig å samles rundt brettet. Lykke til! For å spille sjakk. For noen er spillet en besettelse. I tenår da, så prøvde jeg ut sjakk online. Og jeg ble helt avhengig, så timesvis hver eneste dag jeg spilte månedsvis. På et jorde i utkanten av Porsgrunn ligger den eneste folkehøyskolen i landet som underviser i sjakk. Det hele startet i høst. Tenkte vi fikk prøve det ut og se om vi fikk nok søkere, og det var jo overraskende mange. Det var faktisk flere enn de som har startet her også, men det var noen som var litt i tvil da, om hvor de skulle starte. Så ble det til slutt 10 stykker, og det er en kjempegod start. Det er veldig bra å kunne jobbe med sjakk, for det har ikke gjort det. Ikke i nærheten, like masse som jeg har gjort her i hvert fall. Prate lagsjakk er sosialt. To lag mot hverandre som snakker sammen underveis. Men hva er greia med sjakk? Jeg vet ikke, det er kanskje det evige jaget på å prøve å bli bedre hele tiden. Du kan alltid bli bedre i sjakk. Du kan alltid spille mer nøyaktig. Spillet i sin nåværende form er fra 1400-tallet og har alltid vakt interesse. Men det skjedde noe ekstra da Magnus Carlsen vant sitt første VM. Så jeg tenker at sjakkinteressen er noe som ligger der, men selvfølgelig som har økt veldig på grunn av Magnus. Da. Og der har han en stor del av æren selvfølgelig. Nå blir det et skoleår rundt sjakkbrettet, foreløpig med ett mål. Jeg prøver bare å bli så god som jeg kan. Se hvor potensialet er. Jeg har lyst til å bli så god jeg kan, så prøver jeg å bli så god. Bare fokusere på det i år. Pratelagsjakken gikk mot slutten. Bare ett parti gjensto. Bjørn Robert halte seieren i land, og det endte uavgjort 4-4. Man kjenner at man må prestere, i hvert fall når det er andre til stede. Det er kjempegøy.